sitter du her alene? Jeg har ingenting å gjøre i dag. Åh, så du kjeder deg? Ja. Da har jeg en perfekt bok til deg, som vi kan se på. Det er en fortelling om katten Kaja. Hun kan av og til kjede seg, hun også, men det liker hun ikke. Da prøver hun å ha det gøy i stedet. Åh, så smart! Åh, det hørtes kjempegøy ut. Men du forteller. Ja, Tutti. Kan ikke du lese det eventyret, og så kan jeg være katten Kaja? Jaha, du kan få være hovedkarakteren i fortellingen, men da må du gjøre som du får beskjed om. Ja, jeg lover. Kors på halsen. Ok, da må du bare klappe 3 ganger og si okay. Salabim. 1, 2, 3, salabim! Katten Kaja har lagt ut... nei, beklager. Tutti har lagt ut de nye lekene og tatt på seg sine yndlingsklær. Åh, jeg lurer på når trollet kommer og hvilken leker han har lyst til å leke med. For han er så tullet, og han gjør alltid lekestunden så veldig morsom. Oi, nå ringte det på dørklokka. Nå må jeg gå. Nå kommer trollet. Trolli, jeg finner frem alle lekene oppe, så kan vi løpe opp og leke. Jeg er verdens raskeste! Oi, han tok få steg. Jeg må ta... Tutti og Trolli leker med alle lekene på rommet. Det blir litt rotete, som du kan se. Nå må de snart rydde opp alt det rotet. Hæ? Ja. Men forteller, du sa jo at vi ikke skulle kjede oss, jo. Det er jo kjedelig å rydde. Ja, men dere kan bruke fantasien og late som om lekene er blomster. Kanskje de til og med lukter godt? Se her, Trolli. Jeg plukker tusenfryd. Det lukter godt, og jeg lager en kjempestor bukett som jeg putter oppi vasen her. Se her har jeg plukket en smørblomst. Det var ikke noe smørblomst, det var en stinkblomst. En drageblomst. Da var vi ferdig. Men all denne ryddingen her, den har gjort meg så sulten. Trolli, la oss gå ned og spise. Ja. Dere, før dere spiser, så må dere dekke på bordet. Du sa jo at vi ikke skulle kjede oss i dag, jo. Men vet du hva, Tutti? La oss bruke litt fantasi og late som om vi gjør noe annet. Dere kan late som om dere maler et fint maleri. Da blir det gøy å dekke på. Se her, Tutti. En sol. Ja, jeg ser det! Åh, så fint! Og vi kan jo... se her! Her kan vi også ha... himmel! Og hav! Ja! Trolli, la oss lage et kjempefint maleri med alt det vi har her, med å dekke på bordet! Trær, så fint! Her fikk vi både hav og trær, og himmel, og fjell, og sol, og det ble så fint!
Var det ikke gøy å dekke på bordet med en lek? Jo, det var jo det. Ja, vi ble jo ferdig på 0, swish. Jeg skal bare hente brød, jeg, Trolli. Hva er det for noe, Tutti? Trolli! Vi har ikke mer brød. Vi har ikke mer grøt tre heller, Trolli. Men det går bra, Trolli. For vi kan bare dra på butikken og kjøpe mer grøt og brød. Nei, jeg vil ikke på butikken, for det er så kjedelig. Jeg vil ikke at Trolli skal kjede seg på butikken. Vi må jo dra og kjøpe mer grøt og brød, for vi har ikke mer. Åh. Hva er det, Tutti? Jeg har en idé. Vi må gjøre dette kjempegøy. Du, Trolli, vi kan jo gå på butikken og late som om vi er gamle mennesker når vi er der, og leke og bruke fantasien. Og leke på butikken, og kjempegøy, Trolli-far. Hva er det voksen-Tutti og gamle-Trolli skal kjøpe i dag, da? Kaffe! Vi må kjøpe kaffe, for det kjøper alltid pappaen min. Ja, for jeg elsker kaffe. Men Trolli, kan ikke du kjøpe litt snacks til i kveld, så kjøper jeg kaffe. Snacks, ja. Skal vi se. Skurk. Nå ringer vi saknekke på meg. Snacks. Kaffe espresso, kaffe farmerfelle, kaffe frokostkaffe. Litt av den. Jeg tror det er pappa som betaler. Og litt av den. Endelig fikk vi grøt og brød. Men Tutti, kan vi leke med lekene dine når vi kommer fram? Tutti? Jeg tror ikke Tutti hører deg, Trolli. Han tenker nok på alt det morsomme dere har gjort i dag. Ja, men det skjønner jeg. Men jeg kan ikke kjøre før du har på deg beltet, Tutti. Tutti! Du må ta på beltet! Ja. Ja, sånn, ja. Selvfølgelig må jeg det. Da. Sånn! Kan vi kjøre. Hjemme og leke med leker! Ja! Oi! Og i dag så har vi lest, eller gått gjennom eventyret, Katten Kaja kjeder seg ikke. Og det har ikke jeg gjort heller i dag, for jeg har hatt det superduper mega ubegøy! Og jeg håper du også har hatt det gøy. Og vet du hva? Vi ses neste gang, og da må du ikke kjede deg. Da må du bare finne på noe annet gøy å gjøre i mellomtida. Ha det bra!